Da er jeg på plass her I kaoset for å se Sofia Coppolas siste film, The Bling Ring. Det en av filmene det knytter seg aller mest spenning til her I Cannes, og dette da en eksklusiv pressevisning, så jeg så heldig at jeg en av de aller første som får se denne filmen. Men det en del folk her, så for meg så det bare å få stilt seg I kø. My homie Mark. Hey. Hi, I'm Nikki. This is Sam. Hi. Oh my god, that's Paris Hilton. It's Kirsten Dunst. I just think we wanted to be a part of, like, the lifestyle. It all comes back to, like, bad choices. Who you have as your friend. Can't take her dog. But he likes me. I'm a firm believer in karma. And I think this situation is a huge learning lesson for me. To grow and expand as a spiritual human being. Da har jeg akkurat kommet ut fra kinosalen, og som dere ser så gjør jeg det med et stort smil, for dette synes jeg var veldig morsomt. Sofia Coppola skaper et bilde av en oppvoksende generasjon som desperat etter å bli sett, og hvor det å være rik og kjendis det eneste som betyr noe I livet. Og det utrolig morsomt, for det så mange kjente som gjør små roller som seg selv Paris Hilton, Lindsay Lohan, Rachel Bilson, Audrina Partridge, og så det selvfølgelig fantastiske Emma Watson som spiller hovedrollen. Og manuset bygd på en gjeng ungdommer som brøt seg inn I husene til Hollywood-kjendiser og stjal ting, rett og slett, sko og vesker og smykker. Nei, så dette her synes jeg var ordentlig morsomt, så nå skal jeg forte meg bort på pressekonferansen, og hele byen summer av rykter om hvem som kan komme til å være der. Kanskje Paris der, kanskje Lindsay der. Hvem vet? Og så senere I kveld skal vi selvfølgelig se jentene gå den røde løperen.